Jeg vet ikke jeg, om folk der hjemme er klar for dette når det gjelder meg, men jeg kan jo ikke feige ut. Jeg er alene på jobb i dag pga. sykdom, så jeg har ikke noe valg. Da, så jeg, du må jo vise litt hva dette er for noe, og kanskje lære meg noen triks. Skal vi ta det basic? Ja. Da får jeg hive jakka. Det som man kan si er fordel, det er jo at man ofte står med rumpa mot publikum. Så man slipper å se på de som man danser for. Mm. Og så skal man jo falle ned i knærne, så man sitter liksom på en usynlig stol. Mm-hmm. Ryggen kommer opp, ja. Og så skal man finne hoftekulene. Ja. Og så skal man først dytte det frem, og så tilbake igjen. Og så er det viktig at man stopper bevegelsen opp, så det ikke blir en sånn her bevegelse. Og den vil ikke vi ha. Vi skal ha kontante bevegelser. Yes, vi skal ha sterke bevegelser. Sterk bevegelse. Så derfor må man sette tempo på når man føler man har bevegelsen. Og så har vi en til som vi går litt lenger ned. Så har vi en til hvor man kommer ned i sittende booty pop, som man kaller det her. Samme med ryggen og rumpa. Ja. Og så er det samme da. Ja. Komme opp med rumpa. Opp med rumpa. Og inn igjen. Ja, det er en gammel mål, vet du. Uste og fel. Og inn. Og så armene, de pleier da å lage en annen koreografi. Så de pleier man å sitte. Og så litt tempo etter hvert. Ja, så kan man sitte opp. Eller man kan sitte her, og så kan man komme opp her. Skal vi i hvert fall prøve litt? Skal vi ha litt musikk, og se om vi klarer å få til dette? Vi har litt musikk. Ok, er vi klare? Ja. Helt basic. Bam, bam, bam. Kommer ned her. Kommer inn. Og så litt risting! Ja! Du, opp etter veggen, for den tar ikke jeg! Jeg er borte og tar den, folk. Nei, jeg tar den, for jeg går ut. Oh my god, du, tusen takk skal du ha. Jeg er nødt til å trene litt på dette. Ja. Jeg skal love å trene litt og komme sterkere tilbake. Bra. Kom på en time i København. Vi har 25-års jubileumsfest, fredag i TV 2. Ja. Håper det blir en del twerking der. Takk skal du ha. Takk for i dag.